Ja, så bildene viser, så er det jo en nydelig dag i Merida i dag igjen. Sol fra skyfri himmel. Ingen hetebølge, bare 32 grader som makstemperatur i dag. Det er jo bare nydelig. Etter langtidsvarsel og temperaturoversikt og sånn, så kommer været i Stavanger. Og etter det så kommer dagens kaffeblogg. Den kan jeg virkelig anbefale, den er spennende. Ha en riktig, riktig god dag. Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger der kan de glede seg til i morgen, for da får de i hvert fall en dag med oppholdsvær. Dessverre har det skjedd noe galt med bildeoverføringen fra Stavanger i dag, så det ble veldig kort og uskarpt, men dere ser langtidsvarslet her, og det er jo ikke særlig lystig. Det er jo noen små øyeblikker med oppholdsvær. Varmebølgen i Spania er i hvert fall helt over. Der er det bare 32 grader nå. Jeg må håpe at den varmen som har forsvunnet fra Spania tar seg en tur til Norge. Ha en riktig, riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk! Uten oppmerksomhet! Du skal få holdt ut. Grønne ting, er det jævlig viktig? Du skal få sukkertøy og du skal få lade. KrF har som mål å komme i regjering etter valget. Det er det grunn til å være bekymret for. Jeg er litt usikker på om det er en grønnere by FAP ønsker. Det er grønnere enn. Grønne ting, er det jævlig viktig? Kan vi ikke ta opptaket på dette på ny? Bare inngangen, for at ditt forrige spørsmål var litt upresist. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Det er riktig god morgen. Jeg vil kjenne dere høre hva som står på NRK-trollet her. Det er politisk valgkvarter, og det handler om konfirmanten, handler om Hareide fra de der kristelige, den gjengen med kristelige, som vil at kristne verdier skal bli viktig i valgkampen i Norge. Det er det galneste jeg har hørt. At overtro nå skal bli det viktigste. Ja, riktig god morgen og velkommen til kaffebloggen. Jeg synes Hareide er frekk, jeg. Han kritiserer andre for manglende moral, og så har han ingen moral selv. Hva er det jeg skrev ned her? Jeg klarer ikke å lese det engang. Nei, jeg må gi opp de notatene på konvolutter, for de er ikke leselige. Men du vet, Kristelig Folkeparti, de er jo veldig opptatt av å bruke mest mulig penger
på såkalt bistand. Ikke så veldig opptatt av effekten. Så de vil jo gjerne da at det drar masse med innvandrere, muslimer, potensielle krigere til Norge de. Det ikke helt riktig navle. Jeg synes det så mye bedre å eventuelt hjelpe de som trenger det. Ikke lykkejegerne, men de som trenger det i det landet de kom fra. Ja, nå kjører sopebilen forbi her, det gjør de. Så ofte at det alltid rent og fint her. Det helt utrolig så mye energi de bruker. Kan vi se på været også samtidig. Det ikke noe gale med været. I dag så blir det ikke mer enn 32 grader, så hadde det ikke vært at det fremdeles litt varmt i stuen, så hadde jeg gjerne tatt på meg litt mer enn klær. Jeg kan i hvert fall avsløre at jeg har på både shorts og underbukser i dag. Så det bare overkroppen som bare i dag, så det ikke fullt så varmt som det var i går. Ekstrem islam snakker Hareide om her. Jeg vet ikke om man vet hva det er. Det ikke to forskjellige typer islam. Det vel, Mona? Muslim are normally good people, like everyone else. But when they read Quran, then they become a killing machine. This so-called ISIS or Al-Shabaab or Boko Haram, they're not extremists. They're not fanatical, or they're just a good Muslim. Good Muslim who follow the teachings of Islam. The Prophet Muhammad, he did that. They do just. Eller så hører vi om forskjellige typer statistikk. Vet du at nå har de da sagt at det 30% større risiko for arbeidsulykker ved nattarbeid. 30% større risiko. Betyr det at det skjer voldsomt mye arbeidsulykker på nattarbeid? Nei, det gjør ikke det. Men det 30% større risiko. Vet du, i forhold til å kjøre i dagslys og kjøre i mørke med bil, vet du hvor mye større ulykkesrisiko du har hvis du kjører i mørke? Og det gjør du jo hver dag, spesielt i Norge hvor det nesten ikke er lys. Du har 25% større risiko for ulykker. Så har du denne kreftmedisinen, som jo da vanligvis ikke har noen innflytelse for dette. Du tar jo ikke kreftmedisin rett før du setter deg i bilen, men la meg si at du skulle gjøre det da. Ta kreftmedisin og sette deg rett i bilen. Da reduserer du, eller da øker du ulykkene, sjansene med 20%. Jeg håper ikke at jeg har sagt at det reduserer ulykkene, jeg mener at jeg har sagt øke ulykkene. Ja, det er tidlig på morgenen dette. La meg ta en liten kontroll. Nice plant. This could have made somebody very happy. See? Please come along and that's it. Trist å se sånt, hva? Forbannet jævla satans Harry Anslinger, kan man si det sånn. Han har drept mange. Om han har drept mer enn muslimene, det tviler jeg nå på da. Men Harry Anslinger, han veldig, veldig ansvarlig for mange som har fått kreft unødvendig. Og ikke minst ikke fått behandlet kreften. Dere vet jo hvordan oljen fungerer mot kreft. Det kan dere jo se her på kaffebloggen, der ligger så mye dokumentasjon hvis dere gidder se gamle ting da. Men det det jo så få som gjør. Jeg ser de fleste kaffebloggene ender opp rundt 15 visninger, og der ligger de i all evighet etterpå. Det ikke noen som ser de i ettertid, men det ikke så løye heller. Gamle blogger jo gamle blogger, og gammelt vær gammelt vær, så det jo greit. Det en som sier, fy søren, jeg skal aldri mer se på TV Vest. Han synes at oppførselen din var helt på trynet. Og det jeg helt enig i. Du vet ikke at de hadde avsluttet dette her
sendingen av TV 1000, så du måtte ha dekoder på. Så startet de i mars-april i 92 med disse sendingene på TV 2, TV 2 Rogaland, som jo egentlig var veldig bra. Men jeg vet ikke hva de ikke ble full, eller gjennomført. Jeg synes det var en veldig god idé, og TV 2 synes det, og de hadde lyst til å ha lokalavdelinger i hele Norge. Kanskje det var noe politisk det også, at de ikke fikk lov, at det bare var NRK som skulle få lov å ha distriktskontorer. Det kan godt være det. Det er så mye som skjer sånn skjult i politikken, så du ikke får vite om. Ikke minst i denne konsesjonssagen vår. Jeg har nå klart å grave litt og fått noen detaljer. Og ikke fått bekreftet alt, da, men når jeg hører det samme fra mange forskjellige hold, så vet jeg jo at det er sant, selv om jeg ikke har beviser for det. Ja, disse sendingene de stoppte nå i hvert fall opp da. Og så lå den senderen på Ullandhautårnet uten noe form for sending. Så det var da han litt ok, fyren på Rogaland Mediesenter, for de ansatte en som, jeg tror de ansatte han for å være ok overfor oss, jeg tror ikke det var noen annen årsak. Han tok kontakt og spurte om jeg ville sende på senderen, vi skulle ikke betale noe for det. Hele hensikten var jo å få folk til å begynne å se på disse senderene, sånn at de skulle jo ha en innsamlingsaksjon for sykehus i våre hender. Og det gjelder jo å få folk til å se på når du har innsamlingsaksjoner. Så vi fikk jo da gull og grønne skoger, fikk flytten i lokalene deres, bruket senderen deres, gjennomførte sykehus i våre hender, sendte mye rockelokalen, Tapen Media, de produserte rockelokalen, for at nå fikk vi jo sendt rockelokalen når det kunne sendes midt i beste sendetid, for de hadde jo hele døgnet på den FM-senderen, nei, TV-senderen der, både på Ullandhaug og på Vedafjell, så kunne vi sende så mye vi ville etter sendt, og det gikk også ut på kabelen etter selvfølgelig. Og vi sendte mye bra. Vi sendte populære spillefilmer og serier og lokal-TV og kristne programmer, ikke minst. Evangeliesenter og Nytt Liv Media. Det har ikke vært vanskelig på det. Dere vet jo at jeg er ateist, men jeg er jo for andres ytringsfrihet. Jeg ville selvfølgelig aldri sendt et muslimsk bønnemøte med sånn oppfordring til sånn halshugging og sånt, det vil jeg aldri ha sendt. Men vanlig kristent gudstjeneste eller disse programmene til evangeliesenteret, de hadde noe den effekten da, at de fikk to stykker så hadde planlagt selvmord til å ikke begå selvmord, så det var ikke så dumme bieffekt det. Ja, det er jo bekreftet av evangeliesenteret, så da. Det her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hentet at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Morsom fyrer han på evangeliesenteret. Ja, men det var jo en avsporing, det videoklippet der da. Det hadde ikke noe med saken å gjøre. Straks etter denne her sykehus i våre hender, så begynte TV Vest å bli litt rare. Plutselig så ville de ha husleie, plutselig så ville de ha sendeleie. Det hadde ikke mer råd til. Så måtte redusere. Så flyttet Kanal 1 inn. De bare flyttet inn på Ullandhaug de også. Jeg fortalte jo litt om den ledningen deres. Og begynte å da kreve sin sendetid, sånn at det ble bare midnatt til 18 på oss da. Det førte jo til at teipen måtte jo slutte å lage rockelokalen for at de kunne ikke sende den midt på natten. Det var jo fredag nachspieltid, så var lørdag nachspieltid. Det var jo da rockelokalen skulle sendes. Så det ble det jo slutt på. Det ble slutt på mye. Jeg fortalte jo hvor store tekniske problemer Kanal 1 hadde med utstyret sitt og dårlig kvalitet når de sendte TV Norge og sånt, men det jeg vel ikke fortalte, det var når de sendte TV Norge direkte. Da gikk de bare i snøværet,
Og så snudde parabolen full i snø, sånn at alt som gikk ut på senderne var snø og snø og snø, for den mottagerparabolen den var ned snødde. Det burde vi vel egentlig bare gitt faen i. Men vi tenkte jo på at disse stakkars folkene som hadde lyst til å se TV-Norge-programmer, som vi, som var konkurrenten deres, gikk og måkte parabolen jevnlig hele veien når det snudde, for at folk skulle få se TV-Norge. Og Kanal 1 tjener penger, for det var Kanal 1 som tjente penger på TV-Norge, det var ikke med. Vi hadde mye goder ut av TV-Norge-samarbeidet i form av masse rettigheter på programmer og sånt. Men det hadde vært kjekt med litt penger også, altså. Jeg må jo av og til si at når vi kjørte til Rå gamle prestegård og lagde TV-programmer, så var det på dunsten av bensin. Det var bare så vidt det lukta bensin. Senere så kom jo da TV Vest med stadig større krav mot oss, som hadde vært med å hjulpe de. Altså, de sa bare, følg dere til rette, ta og bruk så mange rom her oppe dere vil. Og vi fikk jo med oss en hele gjeng med folk. Jeg kommer til å takke folk i et spesialprogram, måtte jeg på å si. I egen kaffeblokk som jeg bare tenkte jeg skulle bruke på å takke folk for. Det blir så mange, og det er litt vanskelig å husk alle i farten uten manus. Men altså, Grete fikk eget rom, Jan Egil fikk eget rom, Ernst fikk eget rom, Tom fikk eget rom, jeg hadde eget rom, Endre hadde eget rom. Ja, vi hadde vel egentlig en hel masse rom. Og så plutselig så kommer de og forlanger husleie for dette her. Det var jo vi som skulle hjelpe dem i gang. Samtidig så starter TV Vest på en djevelsk plan. De tar kontakt med alle politikerne fra Rogaland, hele Rogalandsbenken. De tar kontakt med Kulturdepartementet og med Åse Kleveland. De sier det at for å redde Stavanger Aftenblad, så må vi ikke tillate at det er billig TV-reklame. Dessuten så har vi veldig lyst til å ta den TV-konsesjonen selv. Så de lagde en sånn veldig korrupt plan. Jeg har bevis for korrupsjon når det gjelder fylkesordføreren i Rogaland og Stavanger kommunes ordfører. Der har jeg bevis for korrupsjon. Alt det andre er uten beviser, men det har vært så mye snakk om det. Så det startet rett og slett med at Rogaland Mediesenter med Gunnar Haugland og Jostein Solan skrev et brev til Åse Kleveland og spurte om hun kunne forandre hele kringkastingsloven. Og det gjorde hun. Faren tar de alle. Ha en riktig god dag. Nå begynner det stige her oppe. Det begynner å stige. Et av de beste stedene i hele Extremadura er Playa de Medellin. Og et av de beste stedene på Playa de Medellin er Noahs Ark, Chiringuito de Noahs Ark, som, eller Arca de Noa, som det selvfølgelig heter på spansk, da, som ligger ved bredden av Rio Guadiana. Her serverer de forfriskninger og mat i stort utvalg. De er spesialister på grillet mat, og ikke minst på grillet kylling. Det skal vi se på senere. Vi kunne se litt på livet her langs elven først. De har nok å gjøre disse kellnerne, men nå har han fått vår bestilling på grillet kylling og poteter med litt spesielt tilbehør. Det er spennende å se hva det er. Man har rødgrått den varianten før. Han anbefalte det. Det koster jo bare 50 cent ekstra. Ja, folk driver å fiske her i elven. Men sjansen for å få fisk er ikke så stor, for fisken er veldig mett. Han blir matet. Med alle matporsjonene så fyller det jo et helt fat med brød. Og folk gir jo det til endene, da, men endene får ikke så mye av det.
Det meste går til fisken, så de er stappmette av kvitt brød, disse fiskene. Ungene synes det er veldig festlig å kaste brød ut til fisken og se når de hopper opp og spiser dette. Jeg synes også det er ganske morsomt. Av og til er det jo mye ennå da, men akkurat denne dagen så var det bare fisk som tok brødet. Ja, det går jo an å prøve fiskestang. Noen på land og noen ute i elven. Sjansen for å få noe vil jeg vurdere som veldig liten. Som sagt, for fisken er mett. Det er noen som av og til går rundt med håv. Hiver brød ute, og så går de med håv. Og de klarer å få litt av og til. Og det er god matfisk, det er en fin rene elv, så det er god matfisk dette her. Det er ikke min favoritt, jeg har fått den servert på noen barer av og til. Og det er ikke min favorittfisk, jeg liker bedre saltvannsfisk enn denne her elvefisken. Men det er ikke noe feil på kvaliteten. Ja, nå er vel snart maten ferdig, kan jeg tenke meg. Det er vel på tide å gå inn på Sharingito Arkadeno, Noahs ark, og se på det, spise det, det er bare så helt utrolig godt. Og så har du jo bare den utsikten der når du sitter og spiser. Ja, nå er maten på bordet. Vi har fått en krokke med lettøl, og kyllingen er servert, så nå venter vi bare på potetene, som da skulle serveres med noe ekstra tilbehør. Og nå ser jeg kellneren er på vei her, får vi se hva han kommer med. Se der, der kom tilbehøret. Det er i hvert fall franske poteter, det er jo lett å se. Og så steikte paprika. Og så botifarra. Ja, hva for ikke? Det var jo en annerledes fri. Og jeg må jo bare si det smakte nydelig. Men det er kyllingen som er det store her på Noahs ark. Den kan jeg bare anbefale. Det er helt utrolig godt. Så hvis du har sjansen, så ta turen til stranden i Medin. De åpner 1. mai hvert år. Og så stenger de den første søndagen i september hvert år. Etter middagsservering, så det er ikke åpent på kvelden den søndagen. Jeg synes de stenger litt for tidlig, men det er faren for flom. Det er dårlig erfaring. Og vi har jo sett alt dette her stå under vatten, men det begynner å bli mange, mange år siden. Jeg har lagt en video her fra Castillo de Medellin. Den ligger på YouTube, jeg kan bare anbefale å se den. Veldig, veldig kjekk plass, Medellin. Både byen, stranden og ikke minst slottet.